er vi kommet fram til neste punkt på programmet, screening av lungekreft. Og der har vi professor i samfunnsmedisin ved Norges arktiske universitet og spesialrådgiver i Oslo universitetssykehus, som heter Trond Eirik Strand. Før han begynner å prate, så har jeg lyst til å si at jeg traff han første gang på Arendalsuka i år og fortalte om dette screeningprosjektet. Og jeg ble så imponert over hva han og hans kollega har gjort, hvor de ikke har sett mange problemer, men de har bare gått i gang med dette her, og de gjør det for oss. Og det synes jeg er veldig, veldig flott. Så jeg har bare lyst til å si det, så vær så god. Takk. Veldig hyggelig å få lov å komme hit og fortelle om prosjektet vårt. Jeg håper det interesserer dere også. Jeg har jobbet med lungkreft som en hobby i 20 år. Når jeg var ung student helt tidlig, så begynte jeg å jobbe på kreftregisteret. Og har forsket mye på resultater fra lungkreftbehandling. Hvordan det har gått i hvordan de ulike sykehusenes resultater har vært, og hvilken faktorer som betyr noe for overlevelse. Så jeg har vært og snakket for denne forsamlingen, men det er sikkert vel ti år siden sist jeg var i lungkreftforeningen. Det vi har fokusert på er min kollega Hasim, som er overlege og radiolog ute på Akershus universitetssykehus. Vi har sammen de siste årene nå jobbet med lungekreftscreening. Og det er det prosjektet jeg skal fortelle dere litt om. Bare først og fremst si at det er kreftforeningen som har gjort dette prosjektet mulig. Vi har fått 8 millioner kroner fra dem for å sette i gang en gjennomføringsstudie. Og den gjøres da på Ahus, som er prosjekteier, og de gir også ganske mye in-kind-bidrag og goodwill internt i organisasjonen for at dette skal lykkes. Og mye av det skyldes Hasim sine kontakter og sin forankring i systemet. Dette er en nyhetssak fra 2004. Vil skrine røykere mot kreft? Det var en del lungkrefteksperter som hadde en plan så tidlig om at vi vil screen 20.000 personer fordi vi tror det er bra. Dette var på en tid før man fikk bevisene rundt 2011 på at CT-screening var effektivt eller effektfullt. Så dette var en gruppe som var forut for sin tid, og de hadde en plan her om, eller hvis man ser hva de skriver her, lungekreft er den, så skal vi se om vi finner en feil i den teksten her, hva som gjelder i dag. Lungekreft er den kreftformen som tar flest liv her i landet. Det er den kreftformen der sjansen for å overleve er lavest. Bare om lag 10% lever lenger enn 5 år. Årsaken er at de fleste svulstene blir oppdaget for sent til at det er mulig å operere. Derfor mener mange av landets ledende lungeleger at man må gjøre alt for å oppdage svulsten på et tidlig stadium. Den ene feilen som er her er at overlevelsen har gått betydelig opp siden den gang. Men bortsett fra det så kan egentlig teksten stå som han gjør. Det står seg i dag, nesten 20 år senere. Siden denne gang så har 40 000 pasienter, ganske nøyaktig 40 000, har dødd av lungekreft. Siden man hadde en veldig god plan om at vi må prøve å finne kreften tidligere. Det er veldig synd at det prosjektet ikke kom i gang, om ikke annet som et forskningsprosjekt. Det var det som var planen, et forskningsprosjekt, så at vi kan lære mer om hva er effekten av CT-screening. Vi vet mye mer i dag. Jeg skal ikke komme inn på så veldig mye detaljer om hvor effektiv screening er. Jeg hadde på en måte bestillingen at jeg skulle si litt om prosjektet. Så jeg har ikke tenkt å si så veldig mye om hvorfor vi skal screene. Men jeg kan bare vise til egentlig at bare kort nevnt, at vi hadde disse amerikanske studiene, store studier som inkluderte mer enn 50 000 personer, randomiserte dem, som ga bevis på at effekten av lungkreftscreening er at man reduserer den sykdomsspesifikke dødeligheten med 20%, og så reduserer man totaldødeligheten i gruppa med rundt 8%, med 7%. Og det er et av de første screeningprogrammene som viser at man reduserer
totaldødeligheten i gruppa eller i befolkningen. Og det mye av det kritikken mot andre screeningprogrammer vært. Men her i mars 2022 så kom ekspertpanelet til en ekspertgruppe i EU. Vi har gamle retningslinjer fra 2003 som sier hvor EU kom med sine anbefalinger til screening. En ekspertgruppe har gått gjennom dagens litteratur og har kommet opp med nye anbefalinger til den revisjonen som forestående. Og de anbefaler at vi må begynne å screen. Vi må utvikle de nåværende screeningprogrammene til å inkludere lungekreft med lav dose CT-screen. Og da, jeg glemte å si, når jeg snakket om den amerikanske studien i 2011, så kom det Nelson-resultatene kom i 2019, de europeiske resultatene, som veldig mange hadde gått og ventet på, siden de amerikanske. Og når Nelson kom i 2019, så begynte de fleste som hadde vært skeptiske å bli klar på at effekten av lungkreftscreening, den er god. Og det er det vi ser reflektert her i oppsummeringen som ekspertgruppen har gjort. Og i tillegg til det så har da altså EU-kommisjonen har gått videre. De har kommet med sine anbefalinger. De har ikke vedtatt enda, men de er fremme som forslag. Og her står det at man skal altså begynne å... De har justert ned litt grann i forhold til ekspertgruppen. Så. De sier at de skal begynne å... At hvert land anbefales å ta en stegvis approach og begynne å teste gjennomførbarheten før screening. Og at man skal gjøre det sammen med gjennomføringsstudier sammenkoblet med røykeavvenningsprogram. Og det er akkurat en sånn gjennomføringsstudie vi holder på med i Ahus nå, som jeg skal fortelle mer om. Bare før vi kommer dit, vis litt mer om hva vi kan forvente av et screeningprogram. Dette er jo IARC, International Agency on Research and Cancer, som er i Lyon i Frankrike. De er jo et WHO-organ for å fremme kreftsaken. De har laget en kunnskapsoppsummering basert på det vi har tilgjengelig så langt. Og dette viser hva vi kan forvente, fordi at et hvert screeningprogram, som dere sikkert er godt kjent med, har fordeler og ulemper. Ulempene, altså det kommer med en kostnad, og det er jo det at man vil finne ekstra lungekrefttilfeller som man ellers aldri hadde funnet når man screener noen. Det vi kaller overdiagnostikk. Fordi at mange hadde hatt den kreften og hadde utviklet seg sakte og hadde dødd av andre årsaker enn kreft og aldri visste om det. Og så kommer vi tidligere og finner ut at du har kreft, du må behandles. Du får behandling og du får den bekymringen som diagnosen medfører. Som du ellers hadde sluppet. Så det er en utfordring, en ulempe med screening. Og så er det jo det at og av den behandlingen så kan noen skades. Men de kan også skades av den diagnostikken vi gjør. For som dere ser, vi finner, altså, hvis man scanner 1000 stykker, så vil vi, 779 har normale bilder, det er greit. 180 må gjennomgå en ekstra undersøkelse med scanning. Og 13 av dem igjen, av de som scannes ekstra, de vil gjennomgå en invasiv, altså en prosedyre hvor man som medfører risiko, for å finne ut at det var ikke kreft allikevel. Og det medfører ja, akkurat en risiko for komplikasjoner. Så har vi de 41 da, som man diagnostiserer med kreft. Da er 4 av dem er overdiagnose, men 3 av dem redder vi fra lungkreftdød. Og det er det vi står igjen med når vi har skannet 1000. Mye jobb for å finne en del ekstra krefttilfeller for å redde 3 liv. Men det er det verdt. Og dette er mer effekt. Dette er ikke noe særlig, i hvert fall ikke noe... Det kan alltid diskuteres med ulike tall, og selv de tallene her er ikke 100%, fordi at det kommer hele tiden ny kunnskap. Man gjør det på nye, bedre metoder som endrer dynamikken i hva vi finner her. Så antagelig er med de... Dette bygger mye på de amerikanske studiene, og så har vi en del nye teknikker og nye måter og inklusjonskriterier, som gjør at det sannsynligvis er bedre. Men dette er ikke noe dårligere enn de andre kreftscreeningsprogrammene vi har. Hvis vi tar nå kolorektalkreft, i 2012 begynte de med sin første pilot. I år kom de i gang
med nasjonalt program. Kolorektalkreft, livmorhalskreft, brystkreft. Av de tre til sammen dør det cirka like mange av som det dør av lungekreft hvert år. Lungekreft, som jeg sier, er blant de andre. Lungekreftscreening er sannsynligvis mer effektfullt. Man reduserer dødeligheten mer enn de andre programmene. Så kan man diskutere om det mer eller akkurat likt eller litt under, men i hvert fall ikke langt unna. Og denne figuren, jeg skal ikke plage dere med detaljene i den, men den bare en huskelapp for å si at hvor mange numbers needed to screen for å unngå en død, da lungekreft, sammenlignet med kolorektal og bryst, lungekreft har det laveste antallet. Så ikke bare det ikke bare screening for lungekreft effektfullt, men det også mer effektivt. Vi finner, for det, altså, vi trenger å scanne færre for å finne og redde et liv. Og det i den konteksten, dette en av hovedkontekstene, når vi vet hvor effektfullt det er, hvor effektivt det er, at vi aksepterer den kostnaden for andre kreftformer, hvorfor gjør vi ikke det for lungekreft? Og vi har oppsummert egentlig alle disse, i Dagens Medisin i august hadde vi en kronikk, hvor vi oppsummerte egentlig det budskapet med ekstra argument. Jeg kommer inn tilbake til noen av dem til slutt. Så, Hasim og jeg, og sammen med Terje Brustugen, som er leder for Norsk Lungekreftgruppe, jeg regner med mange av dere har hørt om han eller sett han i andre sammenhenger, vi har jobbet egentlig, ja, hvor mange år blir det nå? 5-6 år i hvert fall, kanskje enda flere, for å prøve å få til lungekreftscreening i Norge. En utfordring er at det finnes ingen postkasse du kan sende en søknad til, og så blir den behandlet, og så har man tommel opp eller tommel ned. Nye metoder er et godt system, for hvis det hadde vært en ny medisin, så kunne man ha kommet med den, så kunne sendt inn til nye metoder, så vurderer de opp eller ned, om dette er noe vi skal prioritere. De fatter vedtak på hvert av disse møtene sine. De har møter en gang i måneden cirka, så fatter man vedtak som koster 40-50 millioner kroner. Sånn. Jeg har sett på noen få møter og regnet ut bare. Så tar det med en klype salt, men de tilfellig utvalgte møtene jeg tok, er rundt den størrelseorden. Og en gang nå og da så kommer det at vi vedtar et medikament for metastaserende prostata, som vel koster 150 millioner, tror jeg det var. Prisen er jo hemmelig, så det er noen rabatter der som man ikke får innsyn i. Men det tas beslutning om ganske mange millioner bevilget til medisiner, men vi har ikke det samme systemet for å vurdere et lungekreftscreeningprogram. Det er helsedirektoratet som i utgangspunktet har ansvaret. De har vi hatt dialog med i 3 år, og de har sagt at ja, dette synes vi er spennende og interessant, det skal vi se på. Det har ikke skjedd noe enda, og det er vi skuffet over. Så, hva gjør vi da? Vi har prøvd å jobbe langs andre kanaler, og den kanalen vi har sett det vært rimelig å jobbe langs, det er å prøve å få gjort en gjennomføringsstudie, siden det er det mange land ønsker å få gjort, altså testet ut tiltaket for den andre ulempe med screening, det tar ressurser. Det tar CT-kapasitet, det tar radiologkapasitet, og lungelegene vil få noe mer jobb med at de må bronkoskopere og diagnostisere litt mer. Men det er spesielt på radiologsiden belastningen ligger. Men det vi har gjort, det eneste vi kan gjøre fra vårt sted, det er da å gjennomføre forskning på dette. Ikke minst for å komme i gang, som dere ser, EU anbefaler at man gjør implementeringsstudier. Så la oss komme i gang og gjøre det i hvert fall, sånn at ikke det er en unnskyldning at man senere kommer at vi har gjort det, så vi er klar når pengene er klar. Og den implementeringsstudien, det er den vi kaller TIDL. Tidlig diagnostikk lungekreft. Så TIDL-studien, den kom i gang til slutt. Vi søkte noen år, men det var vanskelig å få penger til den type forskning, for hvis du skal gjennomføre bare en gjennomføringsstudie, det begrenser hvor mye nytt oppimot andre forskningsprosjekter som har spissere forskningsspørsmål. Så det er vanskelig å få penger til et prosjekt som bare skal gjøre noe vi vet effekten av, og bare teste ut hvordan det fungerer i Norge. Det er mer en organisatorisk øvelse.
Og det begrenser hvor mye. Man kan alltid finne spørsmål som gir oss nye svar, men de svarene har ikke vært så interessant. Eller de spørsmålene har ikke vært så interessant. Og derfor har det tatt litt ekstra tid før vi kom i gang. Men til slutt så har vi da fått bevelgninger fra kreftforeningen, og vi har teamet opp med en større lungekreftimplementeringskonsortium i Europa, som skal gjøre dette i en 6-7 andre europeiske land, som heter Four in the Long Run. Og de har en del de har såpass mange med at de kan lage litt flere forskningsspørsmål på er det bedre å ta det annet hvert år eller hvert år, og litt på inklusjonskriterier og sånt. Så vi med der. Men motivasjonen vårt for å gjøre dette er ikke for nødvendigvis å få svar på de der spørsmålene. De spørsmålene, vår motivasjon med vært at dette må vi få oppmerksom på i Norge. Og her ser dere egentlig planen vår. Dette er en litt tidlig skisse vi hadde i protokollen. Det viste seg at det var til sammen 125.000 i gamle Akershus fylke som oppfylte alderskravet. For det er det som er med lungkreftscreening. Dere så det kanskje på den forrige sliden, jeg sa det ikke, men et av kriteriene er at man må ha... Altså det som er spesielt med lungkreftscreening er at vi tar inn deltakere som har høy risiko. I motsetning til livmor, hals og brystkreft, det tar man alle, uavhengig av risiko. Men vi skal ha de som har høy risiko. Og det betyr de som har røkt mye. Og røkt mye i denne sammenhengen er definert som 30 pakkeår. Hvis ikke alle er kjent med pakkeårbegrepet, så får man ett pakkeår. Det får man hvis man røyker en 20-pakk hver dag i et år. Da har du ett pakkeår. Så skal du ha 30 pakkeår, så skal du ha røkt 20 pakk om dagen i 30 år. Det er ganske mye. Men du kan, hvis du røyker dobbelt så mye, røyker du 40 om dagen, så kan du komme inn på 15 år. Så dette er høyrisikodeltakere. Eller, og 125.000 fikk, så vi må invitere alle for å spørre, er dere interessert? Hvis dere er interessert, fortell oss om dere røyker, så skal vi si om dere oppfyller kravene eller ikke. Og vi brukte ikke 30 pakker. Vi hadde egentlig tilsvarende 35 pakkeår som inklusjon, men vi la i tillegg til 35 pakkeår, så sier vi at hvis du har en risiko på 2,6% på å utvikle kreft, lungkreft de neste 6 årene, basert på en algoritme som med noen enkle spørsmål vi kan ta, så har du høy nok risiko. Så vår grense gikk på 2,6% eller 35 pakkeår. Og av de 125.000 så var dette var vi, ikke se på de tallene, første tallene der, for det kan jeg fortelle dere litt mer om etterpå, men det var bare et estimat vi hadde. Men dere ser de tre boksene oppe, vi tenkte, de pengene vi har fått gjør oss at vi har råd til å scanne 1000 stykker over 3 år. Og så skulle vi ha en kontrollgruppe da på 500 pluss 500, 200, hvor den halvparten fikk røykeavvenning, slik som alle i den intervensjonsgruppa, CT-gruppa, får. Så vi skal ta 1000 stykker, ha dem gjennom en sånn kontroll først, og så kjør scan. De 1000 blir delt opp i to grupper. 500 får screening 3 ganger, og 500 får screening 2 ganger. Altså de som får to hoppe over et år. De får år 1 og år 3. De andre får år 1, år 2 og år 3. Så det er planen vår. Og samtidig med dette så kobler vi oss opp mot, for vi har jo vi bruker en kalkulator for å beregne risikoen. Samtidig så er det en forsker, Oluf Dimitri, som sitter i NTNU, han har laget en norsk kalkulator. Den vi bruker PLCO, som er en internasjonalt validert kalkulator, men det finnes altså en norsk utviklet kalkulator. Og han er med på studien og skal, altså alle de som ikke blir med, men som har fortalt hvor mye de røyker og lagt inn litt data, de dataene kan han bruke og følge dem opp over tid for å se om hans risikoberegningsverktøy kan valideres. Så det er en sånn spin-off, og vi har en del andre spin-off også som kommer til studien. Jeg skal se om jeg kan få tid å nevne det på slutten. Men her er tallene. 125.000 ble invitert. 13.256 var interessert i å være med. Nå er det jo slik at for å være med, vi inviterte i hovedsak, eller vi inviterte først og fremst digitalt til de som hadde Digipost. Så prøvde vi SMS til de som hadde sagt at som i offentlig kontaktregister er oppført med telefonnummer, mobilnummer. Og de som ikke hadde hverken telefonnummer eller Digipost, de fikk et brev i posten.
Men alle blir oppfordret til å gå inn på nettside, tidel.no, fyll ut, gå inn her og meld deg på. Og for å være med I en forskningsstudie, så må du fylle ut et samtykkeskjema. Og det var I hovedsak digitalt. Så de aller fleste 13.000 her, de har vært innom med bank-ID og full pakke, og det jo personer fra 60 til 79 år, har vært inne og meldt seg på, altså, og signert samtykke digitalt, og meldt seg på digitalt, og så det noen da som har sagt at de vil ha hjelp manuelt, og de har vi prøvd å hjelpe så godt vi kan. Og noen manuelle samtykker. Det var vel litt over 100 manuelle samtykker som kom inn. Men, og det var egentlig, tilsammen var det over 14.000 som på en måte signerte samtykke. Noen gjorde det flere ganger. Noen var ikke invitert, men de var inne allikevel og meldte seg på. Og Hasim har hatt, ja, han har hatt hundrevis av telefoner. Den har gått varm. Med, I prosessen her da, med kommunikasjon men også ikke minst fra folk I bevegelse fra befolkningen så når det blir kjent at vi skal kjøpe prosjektet som har ringt kan jeg, og sendt mail kan jeg være så snill å få være med så vi vet veldig godt at dette noe som det sitter mange der ute som har veldig lyst å få en CT-scan fordi de har røkt I mange år, og de har hørt, de vet hva faren med det, og de lurer på hva det der, og så vet de at det kan skje noe, og når noen står her og sier at vi skal scanne 1000 stykker, vi vil veldig gjerne være med. Så Hasim, han ringet meg og synes det veldig trist, de gangene han måtte ha sagt til folk, beklager, vi kan ikke ta det med. Han har så lyst, og så spør han meg, hva kan vi gjøre for å få det med? Han sier, vi har bare 1000 plasser, vi kan ikke gjøre noe mer. Men det tungt for han, som står der og har den direkte kontakten. Jeg har vært med bak og jobbet med tallene, så jeg får ikke den direkte. Men som dere ser her, 13.000, altså 10% av de inviterte, har sagt at de vil være med, fylt ut skjema, svart på røykevaner, samtykke, og de har... De visste at vi bare hadde 1000 plasser. Hvis vi hadde sagt at alle som oppfyller kravene kan bli med, kanskje det hadde vært dobbelt så mange, jeg vet ikke. Men vi tror at en del har valgt å ikke bli med fordi at man tenker at nei, hva sjansen for at jeg skal bli med når det begrenset plasser? Så på den siden det nok noen som ikke har blitt med fordi at ikke de ikke klarte det tekniske, eller synes det var tungvint, og på den andre siden fordi at man tenker at det en plassbegrensning. Hadde dette vært et brev som kom I posten, vi har plass til alle, som man kunne gjort I et nasjonalt screeningprogram, så kunne tallet vært enda høyere, vil jeg tro. Når vi da beregner risikoskåren, så ser dere at 1 av 5 oppfylte kravet til å bli med I studien. Så veldig mange hadde røkt både lite og mye, men fortsatt ikke nok. Og hadde dette vært et nasjonalt program som følte de retningslinjene som 30 pakkeår eller for så vidt tilsvarende risiko, så hadde det vært 3000 som kunne vært med. Her ser dere av de... Vi hadde til sammen 2500 kunne være med. Vi delte de to opp I to, så vi fikk 1250 I hver gruppe. Så at vi, de 1000 første gikk inn I kontrollgruppa og CT-gruppa. De 250 over var reserve. Så her det 1250 som står I den gruppa at vi skal tilby dere CT. Og så ser vi at her det, vi tok jo med Asker og Bærum, og vi ser nå fordi at, som jeg skal vise dere på bildet etterpå, screeninga den foregår ikke på Ahus, men den foregår på LHL sitt senter opp med Gardermoen. Så det en liten reisevei her for de som kommer med. Og etter hvert nå ser det, vi ser spesielt ut I Asker og Bærum, så det flere som på en måte har, når vi ringer og inviterer dem til at du får time da, så sier de, vet du hva, jeg orker ikke å komme helt opp dit. Så her da, men vi har da som sagt 250 ekstra vi kan fylle på når noen faller ifra, men her ser dere hvor de 1250 bor, spredt rundt I de ulike kommunene som utgjør tidligere Akershus fylke. Den her kanskje den mest, ja, det en av de mest interessante jeg viser I dag. Se på de to grupperne, case og kontroll. For det er de 2500 som hadde 35 pakkeår, eller nok risiko til å bli med I studien vår. De som heter case,
de tar vi de, nesten alle, det var 250 ekstra, men i hvert fall 1000 av de på casene, de tar vi med, pluss noen ekstra. De på kontrollen, der sitter vi, vi har navn og nummer og risikoen på hver av de. Og dere ser, det, risikoen, det prosent til siden der, det litt dårlig tabell, men det det vel 400, eller var det 500 nu som har 4% eller mer risiko for å utvikle kreft de neste 6 årene. Og de har vi navn og nummer på, men de får ingen tilbud fra oss, dessverre. Vi har kjempelyst til å invitere dem, spesielt nå når vi vet, altså, og det jo likadan utover hele landet, ikke sant? Det bare å blåse dette opp til resten av landet. Det mange tusen som sitter der ute og har høy risiko. Det som spesielt med disse at de har vi navn og nummer på, vi vet akkurat tallet deres. Men sånn det, vi kan bare, vi har de pengene vi har fått fra kreftforeningen og Gud vil fra Ahus, så det det vi kan jobbe med. Her er hvor screeningen foregår. Det kan vise dere bare, det var en Aftenposten-sak når vi satt i gang, og her er vår medarbeider Linn Bjørnstad, sykepleier, som sitter på Ahus. Hun har her en pasient som heter Jim, eller ikke pasient, han er deltaker. Deltaker Jim, han var en av de første, og han var kjempeglad for å bli involvert. Her får han røykavvenning. Her en sånn add-on-studie. Dette med å ta spirometri, det har ingenting med screening å gjøre, men det vi gjør når disse pasientene kommer inn til Ahus, de får ekstra spørsmål, for det så mange andre kollegaer som har lyst til å gjøre ekstra studier. Så vi spør dem, får vi ta blodprøver av dere? Kan vi ta spirometri? Og spirometrien er jo for at kols er jo en av de sykdommene som er en av de, altså den er betydelig underdiagnostisert, og man tenker at det flere tusen i Norge som har underdiagnostisert kols. Så man får en kolssjekk, og man får blodprøver, og blodprøver tar man jo for å kunne lete etter markører for tidlig oppdagelse på sikt. Så der er blodprøvene, og der er han i skanneren. Og der er Hasim og vurderer bildene etterpå. Så sånn er det litt reisen er her på Ahus. Og det da til sammen 1000 som skal gjennom, som jeg sa. Her er resultatene per i dag. Vi begynte 15. august. 520 er skannet. 12 av de har vi sendt i pakkeforløp direkte, fordi at vi er ganske sikre på at de har kreft. Vi er sikre på at de har kreft, utifra vurderingen på bildet. Av de 12, så er 8 bekreftet. Den ene har nettopp tatt biopsi. De to andre får biopsi i løpet av neste uke. Og den siste, nå husker jeg ikke hva Hasim sa der, men i hvert fall de fire, det ingen av de, poenget at ingen av de 12 vi har sendt i pakkeforløp har ikke hatt kreft. Hasim er jo en av de flinkeste i, han er nok den flinkeste i landet på å, han har vært med og kjørt screeningstudiet i Danmark og vært tett på der, så han er nok den radiologen i Norge som har mest erfaring med lungkreftscreening, det tror jeg vi trygt kan si. Og det å ha han til å sitte og vurdere bildene er et godt kvalitetsstempel, og det kan jo at vi får enda bedre resultater enn det man har fått der hvor man sprer ut på et helt kontinent som USA og lar veldig mange ulike leger og radiologer screen. Og så er det da 62 stykker som man tenker, her er det noe, og vi vet ikke om det er kreft eller ikke, men erfaringsmessig så vil cirka 10% av dem ha en kreft, lungkreftsvulst. Så derfor skriver vi radiologisk suspekt, det er 6. Og så har vi funnet to andre alvorlige tilstander. Vi har funnet to stykker med kjempestor hovedpulsåre. En i magen, en i brystet. Den i brystet rundt aorta var 6 centimeter. Den i magen var 6,7. Det er vel med en 10% sjanse for at de sprekker når som helst i løpet av et år. 10% i løpet av et år. Røyking over mange år, det bidrar jo til det er jo en risikofaktor for å få aortaaneurisme. Så de ble hasteoperert.
Det är en bifunn då. Så vi føler jo at dette gir mening. Alle de vi har funnet, som vi er, alle de 12 som sendt I pakkeforløp, innenfor at man kan gi kurativ behandling. Den som var nærmest å komme I feil, på feil side av streken, en person som har lokalavansert kreft, og som går til kurativ radiokjemo, altså stråle og cellegift. Men fortsatt så vet vi at med den, sånn som det har vært med stereotaktisk behandling nå det siste, vi skrev faktisk en artikkel for det, på det for noen år siden, det går egentlig med eldre personer som blir behandlet med stereotaktisk strålebehandling, går det egentlig like bra med dem som de som blir operert. Så langt, vi vil nok antagelig komme til å finne noen som kommer over på feil side, at vi var for sent likevel, men så langt er det bare fryd og gammen. Det som ligger litt skjult, ikke sant? Det som spøkelse bak det hele, når vi tilbake til fordeler og ulemper, det jo at av de 12 vi har funnet, da, så det kanskje noen av dem som ikke hadde trengt å bli funnet. De får behandling og de får diagnostikk. De jo kjempeglade for at vi har funnet kreft og funnet den tidlig, men kanskje hadde det aldri vært et problem allikevel. Men det kostnaden vi må ta for at vi skal, redde igjen... reduserer dødeligheten med over 20%, som de studiene har vist. Og der vi nå litt. Dette noen av hovedpunktene i denne kronikken jeg nevnte for Dagens Medisin. For overskriften vår var «Noe må skje nå». Det mener vi. Jeg har vært gjennom litt av dette. Vi har faglig, og vi har politiske retningslinjer, som jeg sier EU. Vi har flere fagretningslinjer, anbefaler, store, ERS, European Respiratory Society, har retningslinjer om som anbefaler screening. Vi har et godt kunnskapsgrunnlag. Noen vil jo si at, ja, vi kan ikke begynne å innføre screening i Norge, vi må forske mer på det. Det en ting vi burde hatt. Vi har ikke veldig gode kostnadsberegninger på hva det koster. Men det, altså man har jo det fra utlandet, så man vet jo hva det koster for et, man kan omregne dette I pris per quality, som jo en sånn kvalitetsjustert leveår, som jo en målestokk for hva dette koster opp mot andre ting. Det har vi fra utlandet, og så det antagelig ikke så veldig mye forskjellig I Norge. Men man kunne gjerne ha gjort det. Ellers så kunnskapsgrunnlaget der. Og det å skal drive og forske mer og bruke mer tid på å implementere, la oss heller implementere enn å forske. Det det som poenget vårt. Vi har snakket om at I motsetning til andre program, så dette en screening som innrettet mot høyrisikobefolkning. Og med de røyketrendene som har gått nå, at en stor del av befolkningen har sluttet å røyke, så det jo antagelig et spørsmål, altså det jo bare 10-20 år frem, så det kanskje ikke nødvendig å drive på med lungkreftscreening lenger. For da har vi tatt alle de som har hatt en høy nok risiko. Så dette antagelig et tidsbegrenset screeningprogram I motsetning til hva man har av ambisjoner for en del av de andre. Det var et spørsmål. Det jo veldig mange etter hvert som har sluttet å røyke, og så har de begynt å snuse. Jeg har en mann for eksempel som gjør det. Og da tenker jeg på, snus, har det like stor innvirkning? Nei. Nei, jeg skulle ønske alle som røyka kunne begynne å snus. Det hadde blitt kjempebra. Okay. Snus, jeg skal si det til en. Ja. Snus har jo har noen ulemper det også, men sånn som jeg kan se det, så de ganske små I forhold til å røyke. Og snus ikke noe, det ikke noe som med I risikomodellene vi bruker, for å si det sånn. Fordi at vi anser det ikke som noe betydelig risikabelt. Det ikke påvist risikoen til lungekreft på snusing. Nei, rett og slett. Det jeg kan si da, bare for å ha sagt det, når vi inne på høyrisikogruppen, vi fikk jo av de 14 000 for så vidt som leverte inn røykehistorikk,
så måtte vi gå gjennom litt det man kaller outliers, de som får sånne ekstremverdier, fordi at de skal man, det kan jo være folk har tastet feil og så videre. Så vi så, begynte å se på alle de som hadde over 100 pakkeår. Dere vet nu hvor mye, og det at man oppgir at man har røyket 100 pakkeår, da har man ikke tid til så veldig mye andre ting. Da sitter man og røyker, og vi har jo, kanskje man må ta to på en gang, og så litt sånn, nei, jeg vet ikke, men 100 røykeår, 100 pakkeår mye. Da har du altså røyket, hvis du røyker, ja, ikke sant? Det blir kjempe mye. Så de som hadde oppgitt, vi ringte alle som hadde røykt over 100, oppgav at de hadde røykt over 100 pakkeår, eller de hadde sagt hvor lenge de hadde røyket og hvor mye, og så tar vi med også de som har sluttet å røyke, bare for å komme inn på det. Så lenge, i hvert fall hvis du har sluttet enn 10 år, så er det et krav, så er du fortsatt, så oppfyller du kravene til å bli med. Men de som hadde røykt over 100 pakkeår, de hadde som regel bommet på et tall, sånn at det ble under. Men det var flere som lå tett opp under 100 pakkeår. Og faktisk 60 stykker som hadde over 80 pakkeår. Og det var 3 stykker som sa de hadde begynt før de var 10 år. De ringte vi også, for om de hadde liksom bommet og skrev, skulle skrive, ja, i stedet for å skrive 5, at de skulle skrive 15, ikke sant? Neida, det var han som oppgav at han hadde begynt når han begynte når han var 3 år. Han sa, nei, det var feil. Jeg begynte når jeg var 4. Og så var det, og vi har jo sett på internett den 2-åringen som røyker, så vi vet at dette skjer. Og så var det 2 til, var det 7 og 8 eller noe rundt der, 2 til under 10 år, som bekreftet at det var riktig det de hadde svart. Ja. De som følger oss på nett her, og det om man har vurdert å kjøre screening av voksne barn til de som har hatt foreldre som har røyket. Vi snakker jo her om passiv røyking, hvis man har sittet inne i en stue hvor det har vært 100 røykeår hos mor eller far. Ja. I den risikokalkulatoren så er kreft i familien er med, lungkreft i familien er med i risikovurderingen. Men det med og passiv røyking, Oluf tar med det i sitt spørsmål og bruker det for å se om han kan raffinere risikomodellen basert på asbesteksponering, passiv røyking og litt sånne ting. Men i den validerte modellen som er anerkjent og brukt her, så har man ikke med de. Når vi har basert på de 3000 som oppfyllte kravene i den regionen vi har invitert, altså både vært interessert og oppfylle kravene, så er det 3% av populasjonen. Cirka 3100 av 125.000. Cirka 3%. Hvis vi bare ekstrapolerer det opp til hele landet, det er cirka 1 million nordmenn i den aldersgruppa vi har lagt til grunn her, så vil du finne at det er 25.000 i Norge som har 2,6% risiko og som vil screenes. Når vi screener nå, så har vi på en måte, Ahus har gitt en rabatt på screeningen. De har sagt, vi skal bare ha kostpris. Vi skal ikke ta noe på en måte, den prisen vi bruker når vi selger dette ut til andre eksterne forskere, den skal vi kutte bort. Vi skal gjøre det helt ja, til kost. Så vi betaler 1000 kroner for hver screening. Og så kommer jo vurdering alt dette i tillegg. Så hadde man tenkt den 1000-lappen da, og tenkt at du har 25.000 Norge som burde screenes, så er det bare 25 millioner. Og vi har jo hørt i media hva man bruker penger på ellers nå, på ulike, hva man bevilger penger til på mange måter. Det er helt uforståelig. Altså, et nasjonalt screeningprogram ville ha vært dyrere, ikke sant? Nå snakker jeg absolutt minimum. Bare CT-skanninger, du må ha administrasjon, du må ha, og så kommer radiologene, de må betale seg tillegg, og så videre, så si i hvert fall 2000 kroner per scan da, i alle fall. Da hadde du gjort det veldig effektivt. Så si 50 millioner, det er fortsatt små penger for å få screenet alle sammen. Og tenk hvor mye dette, på en måte så får du en dyre kostnad med at det er flere som skal ha mer medisiner, men på den andre siden så
sparer du mye på disse dødsfallene du unngår, og ikke bare død, men livskvalitet og annen skade på de du klarer å få behandlet i tidligere stadium. Og 8 milliarder tar norske stat inn i avgifter på tobakk og snus hvert år. Så det det her henger ikke sammen. Og det flere kvinner, hvis man skal snakke om, det har vært også mediestaker om det, kvinnehelse, men hvis man skal bruke det kortet, så det jo flere kvinner på vei opp. Det kanskje litt hardt å ta i og si at dette kvinnehelse, men det et poeng i hvert fall at det flere kvinner. Vi kan snakke om sosioøkonomisk status, vi kan snakke om asbesteksponering og de som hardt arbeidende i hjertet av norsk industri, og så videre. Det mange argumenter for at man burde finne plass til de 50 millionene. Statsbudsjettet som er lagt frem i år skriver at det er helsedirektoratet som leder styringsgruppen for det nasjonale screeningprogrammet for kreft, og det er de som utreder om det skal etableres nye programmer. Direktoratet utreder lungekreftscreening i Norge. Så det er vel det som gjelder for 2023. Da er det vel en bestilling om at de skal utrede dette i 2023. Jeg og Hasim har jo som sagt vært i dialog med dem i flere år, og gitt dem informasjon om hva som skjer både ute og Terje Brustugen også. Jeg har vært med den spesielt Odd Terje og Hasim som har dialogen med direktoratet. Så de godt informert, og det har de vært over lang tid. Det kom en pandemi opp i dette som de skal være unnskyldt for. Men det siste vi hørte var at de skulle sette ned denne arbeidsgruppa si i løpet av oktober, for noen av oss blir i hvert fall med i den. Men vi har ikke hørt noen ting enda. Antagelig blir det å få gjort dette i løpet av 2023, at det kommer en gruppe som skal utrede dette. Og så får man jo se etter 2023 når det utreder hva man da, når det da kan eventuelt skje noe. Og ja, vi skal begynne å avslutte nå, men det er bare avsluttet med det vi skrev i den kronikken vår, er at hvis ikke det offentlige snart kommer på banen, så bør noen private gjøre dette. Og da kan jeg røpe for dere at jeg og Hasim, fordi at vi ikke har nådd frem, så har vi nå, og det vi har lært i tidlig prosjektet, vi driver på å utrede og er egentlig litt i gang med å se om vi kan tilby screening gjennom privat virksomhet til resten av landet. Da må man betale 2000 kroner for det selv, men vi ser så langt, så ser vi ingen hinder for at ikke vi kan kanskje være klar allerede i januar og begynne å sende ut invitasjoner. Ja. Ok, takk. Tusen takk, Trond Erik. Dette her meningsfullt. Jeg synes det fantastisk å se at dere fanger opp så mange kreftpasienter så tidlig i tidlig stadie og dermed med kurativ effekt. Det vet vi som har spredning at det betyr veldig, veldig mye. Så tusen takk. Og det at dere gjør det tilgjengelig for jobber med å gjøre det tilgjengelig for hele Norge, fantastisk. Så en liten takk for oss. Økologisk helsebringende honning. Ja, kjempefint. Tusen takk. Tusen takk. Takk, takk. Da er det lønn. Vilde? Ja, dette med privat finansiering, jeg lurer på, har du også undersøkt om det noen som villig til å betale mer som for et screeningprogram? Jeg tenkte for eksempel Johanna Andresen eller andre som både gir penger til mye og kunne ha motivasjon for å gjøre det. Ja, men det veldig flott spørsmål. Ja, da har jeg spurt han Andresen. Og han skjønte godt hvorfor jeg spurte han. Men han sa at dessverre dette passer ikke inn i den strategien vi har lagt for hva vi skal gi penger til. Og det som og vi har for så vidt også spurt kreftforeninger. Kan ikke kreftforeninger ta krafttak for kreft et år? Og sette av hele den potten et år, og så screener vi hele Norge. De sa, det skal vi tenke på. Og vi har også spurt på en måte for et sånt privat initiativ om de vil være med og støtte på noen måte, men svaret er fra kreftforeningen, toppledelsen, at i utgangspunktet så, ja da, vi har involvert til med styrelederen også i dette,
at vi ønsker i hovedsak å følge de politiske, altså jobbe langs den politiske linjen og påvirke politisk, og det skjønner vi veldig godt. Hvis, som sagt, jeg lover ingenting, men jeg sier at jeg har siden vi jobber det vi kan, det er mange ting som må på plass, det er en del etikk i dette, det er mye lover og regler, vi har noen arbeidsgiver vi må avklare ting med, men det er ja, jeg mistet poenget mitt nå. Det er mulig å få det til, men det er absolutt ikke bare å gå rett frem, men hele poenget vårt er at vi gjør dette bare inntil det offentlige kan komme på banen. Vi ønsker å bruke det som en katalysator, om ikke annet sett kan det på en rød-grønn regjering, så kan det være som ønsker at helsetjenesten skal være offentlig, så tenker vi at det kan være provoserende å bare begynne å si at hvis ikke dere klarer å gjøre dette, så kan vi sette opp et effektivt system for å vise dere at det kan gjøres, så kan dere få overta det når dere klar. Så det er egentlig bunnet ut i utgangspunktet hele veien fra vår entusiasme for å få gjennomført dette, og så bare ser vi at vi kan gjøre det på slutten hvis vi får lov. Ja.